President, vi vil bare fra Høyres side understreke at vi tror på FrP, at de mener alvor med forslaget sitt. Det er bare at Høyre er ikke enig i det, tror ikke, eller vet at det ikke vil fungere, fordi at dette handler ikke om sex, det handler om noe som er inne i hodet, ikke mellom beina på den som er overgriper. Men vi respekterer fullt ut at man mener det, men flertall også mot. Men når det gjelder spørsmålet om behandling, så var det jo avdekket i media i går hvor svakt behandlingstilbudet til pedofile er. Så det Høyre vil be statsråden om, det er å vurdere å initiere forsøk litt mer av det man gjør med narkotikaprogram mot domstolskontroll, og ta en titt på England, hvor man altså har langt flere virkemidler i forhold til å ilegge reaksjoner overfor overgripere. Der har man, vi kommer litt inn på det kanskje i neste sak, men der har man altså eget sånn tracking-system hvor pedofile følges opp ute i samfunnet av egne polititeam som de må rapportere til. Som en del av straffen så får de for eksempel ikke tilgang til PC, fordi at den vedkommende sitter hjemme i sin egen stue og bruker PC-en til å gire seg opp og begå overgrep etterpå. Og ta en titt på erfaring man har gjort i England i forhold til denne type saker, det kan være en god idé. Når det gjelder kjemisk kastrering så blir jo forslaget ikke vedtatt, men jeg synes det er grunn til å roe ned debatten litt, at vi alle her i denne salen faktisk er opptatt av dette. Det er ingen som motivene til hver enkelt bør ikke underkjennes. Jeg tar forslagsstillerne på ordet, at her er det et reelt engasjement, men samtidig så må det være lov å etterlyse at aggresjonen og hissigheten er til stede ikke bare på ett plan, men at man er like utålmodig når det gjelder å se på praktiseringen av taushetsreglene, grunnene til at folk ikke varsler, at man er like engasjert i forhold til å etablere bedre tilbud for utsatte. Det er kanskje ikke like mange som vil være uenig i de sakene, men jeg tror man skal benytte taletiden sin litt mer til den type spørsmål også, hvor ikke alle er uenige, rett og slett for at jeg tror det er nyttig at landets nest største parti, enn så lenge, bruker tiden sin på å spre gode holdninger i samfunnet i forhold til hva overgrep handler om og ikke handler om, rett og slett fordi at det er hovedutfordringen vår i forhold til at 80% av overgrepene skjer av noen som ungene kjenner, og 80% av de voldtektene vi ser mot voksne skjer av noen den voldtatte kjenner. Og da må vi rett og slett i den offentlige debatt alle sammen ta det ansvaret det er å være leder av dette landet, enten vi er i posisjon eller regjering, og ta det ansvaret og føre reelle debatter utover å fokusere på en bit som man kan være uenig om, men som antageligvis ikke vil være den største effekten av hvis man hadde vedtatt.